Fredag formiddag, og det blåser enda friskt i Kong Haakonsveg på Bryne. Tre tak ligger strødd ut ved bakken i nabolaget. Beboerne fikk seg en ubehagelig overraskelse midt i stormen torsdag. Så jeg ser at det mangler noe på taket, og så ser jeg jo denne plasten blaffer i vinden. Og så klarer jeg ikke å se så mye mer, for det er jo mørkt. Og så først gjør jeg jo å gå inn for å se om det er noen skade, om det er rett og slett et hål rett opp, om jeg søver under åpen himmel, liksom. Det var det jo ikke. Du klarer ikke å se noe inn. Det ser jo akkurat litt ut som det ser ut der. Mens naboene nå overnatter hos familie eller på hotell, har Tunheim valgt å flytte senga ned i stua. Isolasjonen og gipsplaten i taket ble jo flate og tunge, og vil jo mest sannsynlig dette ned etter hvert. Så det vil jeg ikke ha i hovedet, og ikke i senga heller, så det bare vil jeg flytte hele senga ned. Så kan jeg i hvert fall sove trygt. Dagen etter stormen jobbes det med å finne årsaken til hvordan tak på tre nye hus kunne blåse vekk. Det er jo helt hårreisende. Det er jo bare flaks at det ikke gikk liv tar for unge og kommer hjem for skolen akkurat. Har det jo akkurat passert en flokk med små unge, og den der husveggen som det er gått hål i, det er jo rett inn på legerommet til minste gutten der, og han pleier vanligvis leke akkurat der som den der stokken er kommet gjennom veggen. Hva tenker du om det? Nei, det er skremmende. Det er jo helt, jeg synes synd på de som bor der, og det er nesten så jeg føler meg rett at jeg bare mister taket, men det er jo ganske alvorlig det også. Mm.